Hei. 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 Hei, ja. Hvordan går det? Går det bra? Ok, ja. Ja, nå har jeg gått her. Yes, her. Ja. Du har lyst til å lære deg å installere mods med Play With 6? Ja. Så kult. Så kjekt. Det passer jo perfekt. Det er akkurat det jeg skal til å gjøre. Nå skal du se. Play With 6. Her har vi det. God saken. Ace. Arma 2. Global Operations. Command. Yes. Basically, vi bruker Play With 6, eller jeg bruker Play With 6, og jeg ber andre om å bruke Play With 6 for det at det er stabilt, og det laster faktisk ned modsene dine, så ganske kjekt. Jeg vil jo anbefale dere å registrere og logge inn, sånn at vi kan ha venner og sånne her shit. Jeg har ikke gjort det enda. Jeg kan til og med lage en group. Høres kult ut. Jeg skal gjøre det så fort denne videoen er ferdig, for, ja. Uansett, her ser du Global Operations Command, det er serveren vår. Akkurat nå så waiter det. Men vi bruker å kjøre noe som heter Insurgency. Det er veldig stilig. Og for å spille så trenger du bare mods. De modsene, de står lest opp her. Mods Ace, A6, A6RU, A6, US Navy, alt det. Så du har jo da så klart lyst til å legge de til i Ace. Eller du har lyst på de. Så la oss bare si det sånn. Og måten du gjør det på er så enkelt som at, ja, jeg skal vise deg det. Første gang du starter opp Play With 6, jeg husker ikke, men jeg går ut ifra og spør deg hvor Arma og Operation Arrowhead og sånt ligger lagret. Det finner du jo så klart ut. Men det første som møter jeg er jo denne skjermen. Du skal velge hvordan spill du spiller. Vi bruker Combined Operations. Det er ikke noe mer enn det. Du velger den. Neste, så vil jeg velge hvordan mod, hovedmod eller modifikasjon du spiller. Og det er jo da Ace. Når du trykker på Ace, så kommer det antageligvis ikke til å vise deg disse tingene her, for det er at de jeg har lagt til allerede. Jeg tipper det står bare Ace, ja, kanskje A6, kanskje A6 SM, kanskje CBA, kanskje det til og med. Men uansett, måten du legger til mod ser på, og det ser du jo når du ser på den lista her, eller den lista du får hos oss, den som står på Teamspeaken vår, den Rudy kommer med, andre hver time med flere mods, så vet du. Måten du legger til mods på er rett og slett her. Add mods to selected set. Alle mods, i hvert fall alle vi bruker, begynner med en krøllalfa. Så for å legge til Acre, så skriver du krøllalfa. Så ser du her er veldig mange mods. Og der ser du zombie, DC blant annet. Animals, krokodille, hvis vi har en slange, noe sånne piss, kan du få det. Community mod, masse snacks, masse fint å se igjennom der, men ta det en annen gang, jeg har ikke tid til å vise det her tullet. Besides, først og fremst, Acre, veldig bra radiomod. Måten du legger den til da er, ja, jeg har den allerede, men vi kan fjerne den. Så for deg så vil det se ut som her, og så bare, ok, Acre, det vil jeg ha. Add selected. Easy peasy. Så sånn legger du til mods i Play With 6. Veldig lett. SD Bunny Hop, SD LB Enhance, SD HUD, SD Movement. Det er sånne ting som vi liker å bruke. Og du ser de også her. Så når du da har lagt til en modsene dine her inne, som du vil ha, så er det jo da å søke etter server. Serverlist. For å finne GSOC, så skal det være nok å skriv global her. Sånn. Hvis jeg fjerner den, så kommer det opp masse tull og oss. Du kan jo da bare skrive inn global. Så skal den poppe opp. Det varierer veldig, for det er ikke en så veldig god serverbrowser. Men hvis du sliter med å finne en, så kan du be oss om å få en IP. Så skriver du inn IP'en her. Add specified. Ja, skal vi se. Ja, jeg blir ikke å gjøre det nå, men du skjønner. Du får en IP hos oss, du skriver den inn her, du trykker Add Specified, den popper opp. Det neste som skjer da er, antageligvis for din del, det vil stå Update her. Jeg kan legge til en til mod, bare for å demonstrere. Så vi kan legge til Armies. La oss legge til AV, jeg vet faen hva det er. Bam, Update. Det som skjer da er at den, så fort du trykker på Update, så vil den gå gjennom alle modsene dine. Verifisere at alle modsene du allerede har er nyeste versjon. Den vil laste ned de som du trenger, de du ikke har, nye versjoner, alt sånt.
Jeg skal ikke ha den. Så da vil det jo da komme opp play. Så det jeg trykker på da er update. Updating. Ja da. Så vil han begynne å gå gjennom alle modsene dine. Han vil laste ned det du mangler, og han vil oppdatere det som er gammelt. Bare enn det er det ikke. Men det er et lite problem. Jeg er veldig usikker på om vi har godeste betaen din er lagt inn her. Måten du fikser betaen din er Six Updater. For å gjøre det, så vil du lage deg en ny preset. Etter du har laget en ny preset, så vil du velge preset her oppe. Da vil du velge New Preset. Du kan også så klart rename preseten din til Tisselur. Da vil det komme opp en ny valg her som heter New Preset Tisselur. For å få betaen, så vil du trykke her. Der, helt til du får en haka på beta. Det som skjer da er at han vil legge inn denne lille expansion. Og han vil da også... Ja, du er nødt til å laste den ned. Her ser du. Måten du gjør det på er... Update reactions, install or update mods. Da vil han gå gjennom den. I det tilfellet så vil han antageligvis den bli gul. Eller... Ja, den vil bli gul. Og så vil han begynne å oppdatere. Så fort du har gjort det, så vil du få den inn på et eller annet punkt. Så, for å fyre i gang hele denne sulamitten, så bruker vi Armor Launcher. Første gang du starter opp Armor Launcher, så vil han be deg om en par filplasseringer. De filplasseringen, de greier du å pønske ut. Men hvis du lurer på, så kan jeg fortelle deg at de ligger inne i C, Programfire, Steam, Steam Apps, Common, Arma 2, Arma 2 XE. Den som ligger der, den som ligger der, og den som ligger... Hvis jeg kan expande sånn at du ser. Sånn. Du kan jo da pause videoen på dette punktet. Skriv ut i her og sjekk om du har akkurat det samme. Det viktige da er å vel... Ja, profil er ikke så viktig, men run beta er du nødt til å gjøre. No splash screen, veldig kjekt. Så er vi på add-ons. Du vil lage deg en ny group som heter group 4, eller whatever du vil. Så vil du sørge for at allow duplicate add-ons er aktivert. Så tar du de modsene du skal ha, som du får beskjed om også at du skal ha. Dreg de over i gruppen din. Og ja, dette er veldig basic ace, akkurat dette. Med akkurat disse modsene så har du en bøtta med mods som er dritkul som vi bruker. Sørg for at din add-ons mods er hooket av, din group 4 er hooket av, og at hver eneste en av disse er hooket av. Sørg for at din Arma 2 CO er din game version. Trykk start game. Ja. Vanskeligere enn da skal det egentlig ikke være. Hvis du har noen spørsmål, eller det er noe du lurer på, eller du synes jeg prater veldig fort, så anbefaler deg å se videoen på nytt, eller å spørre meg på Teamspeak, eller Skype, eller Facebook, eller Steam, eller telefon, eller i virkeligheten. Det er helt opp til deg. Ja, så lykke til. Så satser jeg på at vi ses på Teamsweeken, og vi får spille litt Insurgency-lag. Hei og hå!